Ja, nå kommer altså både Vanquish og Bayonetta i remastered versjon til PlayStation 4 og Xbox One den 18. februar. Carl, du koser deg, se. Jeg gjør det. Det er skummelt med sånn julemarked. Ja, det er det. Rett utenfor kontoret vårt. Det er bokstavlig talt rett utenfor kontoret vårt. Det er det. Og det er så mye godt der. Det er litt dyrt, men det er så, altså, dette er sånn Strawberry Heaven, tror jeg den heter. Ja, okay. Det er en belgisk vaffel med jordbær og sjokolade på. Ja, det blir ikke stort bedre enn det. Good shit. Ja, det blir bedre enn det. Det skal vi straks komme tilbake til. Men de to spillene i starten var jo fra Platinum Games. Ja. De er jo en sånn favoritt her i vår redaksjon. Mm. Det kommer også noe hot fra de ganske straks. Det er en god anledning til en segway her. Ja, god anledning til segway, men jeg må plugge noe først. Ok. Den 17. januar er nemlig vi i Level Up på Østsida i Kristiansand for å ha live podcast. Det blir uten Frida, men det blir med Bjørn, så jeg føler jo det er en god erstatter da. Det er det. Det blir bra. Yes, vi drar på roadtrip ned til Kristiansand. Yes. Og da kan du se oss den fredagen. Det kan du. Masse informasjon om eventet finner du på Facebook ved å søke opp Østsida. Det er da studenthuset i Kristiansand. Vi har spilt inn mesteparten av spilluka fra før. Den ligger liksom og venter. Mm-hmm. Men den bolken her tar vi på ettermiddagen, fordi det har vært en ny State of Play fra PlayStation i dag. Og det måtte vi få med oss. Det måtte vi. Og jeg er veldig glad for at jeg fikk med deg, for det her er den hotteste, kuleste State of Play jeg har sett til nå. Ja, den var ganske bra. Ja. For meg så tar den der Final Fantasy 7 Remake-traileren kaka, kanskje. Men den var bra den her også, altså. Ja, fordi altså, vi tar de største tingene, og så går vi litt kjapt gjennom de mindre tingene. Ok. Men jeg må starte med det jeg ble mest gira på. Er det greit, Carl? Det er helt greit. Jeg tror kanskje det er det samme som meg. Ja, fordi Platinum Games annonsa jo på E3 i 2018. Vi kranglet en del om det var 2017 eller 2018. Ja, for det føles så lenge siden, når Nick satt der og bare, ja, oh shit, et nytt Platinum Games. Så, jeg vet. Ja. Og det vi snakket om da var jo Platinum Games med sånn medieval, Dark Souls-lignende bensintake da. Mm. Fordi jeg er jo kjent for veldig sånn spektakulær combat og magic og sånne ting. Ja, du har liksom Nier Automata. Ja. Det lignet forstått litt på Nier Automata dette her. Ja, men det var akkurat det vi hoppet på, Karl. Ja, ja. Det var den første gameplay-traileren fra Babylon's Fall, hvor vi fikk se hvordan det virket. Det var jo en medieval setting, og det var store sverd, og det var store bosser. Ja, veldig store bosser og veldig store sverd. Så jeg ble ordentlig glad da. Jeg synes det så helt amazing ut, og jeg fikk lyst til bare å gå rett ut og spille. Ja, det er, vi kan aldri få nok hashtag litt sånn som Dark Souls, så dette er kjempe. Ja, mer informasjon kommer da altså om Babylon's Fall neste sommer. Det blir en stund å vente, Carl. Det gjør det. Ja, jeg tror ikke det der kommer ut i 2020. Nei, hvis det gjør det, så er det mest sannsynlig som slutten av året spill. Sannsynligvis. Hvis vi får mer informasjon på E3, liksom, så er det langt unna. Det er sånn det ser ut at vi får. Ja. Men det var flere hotte nyheter på State of Play, og da må jeg ta det jeg synes var nest hottest. Det beklager at jeg pusher litt som Kingdom Hearts. Nei, det er jeg vant til. Det går fint. Men Resident Evil 3, det er jo kanskje den dårligste skjulte hemmeligheten i spillindustrien om dagen. Ja, det liket vel for noen uker siden, egentlig. Ja, det gjorde det. Det ble da vist frem i all sin prakt i dag på State of Play. Mm. Og det som er litt morsomt er at tidligere, jeg tror det var forrige State of Play, så viste Capcom fram Project Resistance. Ja, stemmer. Og hva er dette, hva er dette, hva er dette? Nei, det var et nytt Resident Evil. Ja, noen co-op. Ja, asymmetrisk, 1-4. Riktig. Det er da, virker det som multiplayer-moden i Resident Evil 3. Ja, eller den følger i hvert fall med Resident Evil 3. Mulig at du kan kjøpe det standalone også. Ja, jeg skjønner. Men dette er en full remake i samme liksom gate som Resident Evil 2 remaken som kom i år. Mm. Men det virker som de har liksom lekt seg enda mer med å modernisere det og sånne ting, altså. Ja, det er kult altså. Også i tillegg at det er en full remake bare året etter vi fikk en remake av Resident Evil 2. Det er kjempebra. Det er effektivt. Ja. Det er sikkert mye av samme settingen og samme ting som kan gjenbrukes, vil jeg tro. Men ja, jeg kjente jo mange scener fra Resident Evil 2 der, men det er jo også samme sted, så ja. De har sikkert bare brukt mye av de samme lokasjonene. Don't look at me like that, all right? I'm not infected. But right now it's got a heart on for the only two stars left in town. They don't need a bleeding heart like you getting in the way. Star's office has to be in this direction. Gets worse every night. They don't want the world to know what they've done. Oh, my head. What's wrong with Umbrella? Get in! I can't stop them all! You gotta get out of there! You guys are the ones who caused all of this! No, wait! Oh, come on. Og så, Carl, skal du få lov til å snakke litt om Kingdom Hearts. Ja.
Den traileren her hadde jo også lekket på forhånd. Ja. Så det var ikke første gang jeg så den. Nei. Men det fikk jo da en release dato. Var det 23. januar? Det var 23. januar, stemmer. Neste år? Mm. Ja, det, vi glemte å nevne også Resident Evil 3, 3. april. Ja, 3. Ikke april. Så lenge til. Ikke lenge til. Nei. Men Kingdom Hearts Remind. Ja. Det er jo en del som ser ut til å liksom... Det virker som de bare har tatt alt som fans var misfornøyde med. Bare sagt at dette skal vi fikse. Ja. Fordi du har en spillbar Kyrie, Rune. Og det... Jeg vil si meg ingenting. Nei, men det har jeg hatt lyst på siden jeg var liten. Mm. Så det er kult. Og du har liksom... Du har masse post-game-content. Altså det er en historie som foregår etter slutten på, okay, på treeren. Ja. Så det er jo en liten sånn... Det virker som en liten sånn side-sequel, kan man kanskje kalle det. Alright. En liten mini-oppfølger til treeren. Mm. Så det er veldig kult. Jeg er kjempegira. Det var det du ville ha? Det var det jeg ville ha. Og det kan jo løfte hele Kingdom Hearts 3 til noe høyere, for min del. Ok. Ja, kult. Så veldig spent. Jeg er glad på dine vegne, Carl. Det er hyggelig. Mm. Vi fikk også se litt fra et spill som er ute i lukka beta akkurat nå på PC, som heter Spellbreak, som da også kommer til PlayStation 4 våren 2020. Det vil også da være i form av en lukka beta i første omgang, og så kommer det da til slutt. Men dette er jo et Battle Royale-spill, ja, med Magic. Med Magic. Ja, med spells og sånne ting. Litt sånn stilisert. Jeg synes det ser av liksom alle disse Battle Royale-spillene, så synes jeg dette skiller seg nok ut da, til at det har livets rett, virker det som. Ja, I agree. Dreams har fått lanseringsdato endelig, 14. februar. Ja. Det ble jo vist frem utrolig mye kul. Det virker som det er 100 spill. Ja, og det tror jeg var sånn E3 2015-spill. Ja, det er lenge siden. Ja. Det, for det føler jeg at vi satt vi i salen litt om det også. Ja, jeg føler at vi satt i salen og så på. Så ja, det kan godt tenkes. Det har vært utvikling lenge. Ja. 14. februar, Valentine's Day. Dagen før Norges kuleste indieselskap har 4-årsjubileum. Det stemmer. Mm. 15. februar, be there or be somewhere else. Untitled Goose Game kommer til PlayStation den 17. desember. Det er jo da neste uke allerede. Mm. Kul trailer. Ja. Ja, og et herlig spill. Herlig spill. Superliminal er jo en sånn PC-hit fra i høst. Mm-hmm. Men har gått under radaren til mange, tror jeg. Jeg har hatt lyst til å spille det hele høst, hele siden det kom. Ikke hatt tid, rett og slett. Nei. Men dette er et spill som leker med perspektiver, hvor du kan plukke opp en ting, og når det blir større i ditt synsfelt, så blir det større i spillet også, for eksempel. Da. Ja, sånn, ja. Ja. Veldig inspirert av Stanley Parable og Portal, så det ut som. Ja, kan være. Og de der, hva heter alle de andre? Quantum Conundrum og ja, ja. Antichamber og alle de der. Mm. Men det ser kjempebra ut, og håper jeg får spilt det nå i jul, da. Paper Beast VR-spill til PlayStation VR da, fra skaperen av Another World. Ja, han er en sånn old school, veldig old school designer, fra liksom den King's Quest-tida og sånn, veldig lenge siden. Absolutt. Et spill er Predator Hunting Grounds. Det ser dritkjedelig ut. Ja, det ser veldig kjedelig ut. Ja, det ser veldig, veldig kjedelig ut. For all del kan enda bli bra, men det ser ikke ut som Game of the Year. 24. april. Ja. Og så avsluttet Sony State of Play-en med en teaser til en trailer. Ja, en annonsering av en trailer. Ja. En trailer for en trailer. De prøvde seg med en sånn del 1 da. Ja. Del 1 av traileren. Da var det sånn en replikk eller to. Ja, også en eller to replikker. Det er Ghost of Tsushima. Det ser jo latterlig lekkert ut fortsatt. Det gjør det. Men den traileren får vi da ikke før Game Awards natt til fredag. Stemmer. Mm. Da er vi gjennom alle spillene de snakket om. Det var jo også en nydelig sånn, takketale fra Ken Kutaragi i anledning 25-årsjubileet til PlayStation. Ja, PlayStation Daddy. Ja, ja, stemmer. Mm. Det var en litt uhøflig måte å si det på, synes jeg, Carl. Men greit. Det er faren til PlayStation. Ja, han er en veldig, veldig charmerende fyr. Mm. Det er nesten litt synd at han ikke er liksom mer i rampelys, synes jeg. Ja. Ja. Vi gir oss der, og så hopper vi tilbake i tid. Det gjør vi. Og da har vi tatt det man kanskje kan kalle en spansken. En spansken, da? En spansken. En spansken. En tysken og fransken. En tysk, fransk, et eller annet. Vi er da tidligere på dagen. Dette er før State of Play. Mm. Og vi tenkte vi kunne ikke gi ut spilluka i dag uten å få med oss State of Play. Nei, ikke sant? Så det vi har gjort nå er at vi har gått tilbake i tid. Bak i tid. Det dere har sett fra episoden frem til nå, det har vært spilt inn etterpå. Så dette er sånn filmtriks. Veldig. Vi er avanserte. Vi drar ikke den lenger ut, Carl. Nei, vi gjør ikke det. Men dette er jo også da en ny sak som muligens kanskje dukker opp på State of Play. Ja. Så vi går ikke så langt, da blir gjentakelse kanskje. Vi vet ikke det vi visste for noen minutter siden. Nettopp. Mm. Men det har nå kommet frem at Final Fantasy 7 da mest sannsynlig blir PlayStation eksklusivt frem til mars 2021. Riktig. Så det kommer jo på andre plattformer også. Mm. Men da først på PlayStation og et helt år da på PlayStation. Ja. Det er jo ganske lenge.
Mm. Og det, nå husker jeg ikke om de har sagt noe særlig om eksklusivitet frem til nå. Nei, det var på direkte spørsmål, tror jeg, så svarte de at det ble sånn. Eller ja, informasjon på en Square Enix-side i Japan eller noe sånt da. Riktig. Så, ja. Mm. Så hopper vi videre til Minecraft, som nå er crossplay med ganske mange plattformer. Det er snakk om da Xbox One, PC via Windows 10, Switch, iPhone, Android og Gear VR. Og nå også PlayStation 4. Nå har Bedrock Edition kommet til PlayStation 4. Det vil da legge seg som en ny install. Du kan beholde den gamle Minecraft-versjonen hvis du vil det, men med den nye så kan du da crossplay. Du kan spille med folk på Switch og de andre plattformene som har den versjonen. Så det er veldig hyggelig. Ja, det er bra at PlayStation endelig har løsnet på crossplay. Absolutt. Og så må vi da også nevne at i den herlige oppsummeringen av 2019 som YouTube nå legger ut hvert år, Rewind, som alle elsker. Alle, ingen dislikes i det hele tatt. Problemer med Rewind i det hele tatt. I det hele tatt. Men der kom det også fram da hva som er det mest sette spillinnholdet på YouTube i 2019, og den lista er jo ganske interessant. Ikke veldig overraskende kanskje. Nei, men samtidig litt, fordi Minecraft var på vei ned. Ja. Men ikke nå lenger. Ikke nå lenger. Tilbake på topp. Tilbake på topp. Vi kan jo gå bakfra, fra femteplass. Ja, nå spoiler jeg først. Ja, men det gjør ikke noe. Det er helt greit. Fordi det er fortsatt et juicy tall der, som vi skal komme tilbake til. Mm. Men Roblox er da på femteplass, ja, med 29,6 millioner. Det er så rart det der, fordi Roblox... Milliarder visninger. Ja, Roblox er et spill jeg har null forhold til. Sønnen min spiller det rett, og datteren min. Ja. Og det er veldig, veldig populært i den aldersgruppa. Ja, for det er veldig sånn på barn. Ja, altså, veldig. No offense de som er voksne og spiller det, men jeg har liksom ikke aldri satt meg inn i det. Nei, men det er massevis av sånn minispill, etter sånn som jeg har forstått det. Hmm. Ja, jeg tror det er... De liker det i hvert fall. Ja. Og så da på fjerde plass, det vet jeg du bruker mye tid på, både på YouTube og personlig hjemme hos deg, Carl. Ok. Garena Free Fire. Ja, det har så mange tusen timer i det, ass. Mange tusen timer, og på YouTube er det da 29,9 milliarder timer. Hva er det? Minutter. Views på tredje plass, Grand Theft Auto 5. Ja. Med da 36,9 milliarder visninger. Jeg lurer på om det har med de liksom stunt-videoene og blooper-videoene og sånn å gjøre. For det er veldig populært i GTA. Ja, massevis. Det er jo, også, dette er jo en sånn sandbox hvor det skjer mye gøy. Ja. Hvor spillerne eksperimenterer og gjør kule ting, og det finnes mods og alt mulig rart, liksom. Ja, jeg har sett de der virale videoene og sånne der biler som flyr på fjelltopper og sånne ting, ja, så det er sikkert mye del. Mm. Og så da på andre plass, Fortnite. 60,9 milliarder views på YouTube. Ja. Ikke så overraskende at Fortnite er oppi der. Nei, og så spoiler du da toppen, som da er Minecraft. Med, hold deg fast, Carl, holder du deg fast? Mm. Jeg ser ikke, ja, nå holder du fast. Nå holder jeg meg fast. 100,2 milliarder views wow! i 2019. det er ganske hevig, altså. Ja, det er mye visninger, og det er morsomt å se at det er sånn ordentlig tilbake igjen. Ja. Nå ser du alle de gamle, store YouTuberne da, PewDiePie, og alle de har begynt å spille Minecraft igjen. Ja, de har det. Det har blitt en sånn ny bølge. Må tro hvorfor. Ja, lurer på det. Det hadde jeg... Hadde jeg vært veldig opptatt av views og subs og den type ting på min egen kanal, så hadde jeg aldri sluttet. Ja, men det er mange som spør oss da, hvorfor ikke vi er liksom litt mer sånn kommersielle i innholdet vårt. Og her har vi jo Blueprinten. Hadde vi spilt bare disse fem spillene, eller kan kanskje ta bort det kinesiske mobilspillene. Ja, det er ikke sikkert det er så stort i Norge. Men de fire spillene, og bare det liksom pusha, med artige thumbnails og clickbait-titler, så kan det hende at vi har til flere abonnenter. Det er viktig å bare bruke caps lock, ja, og så må du ha den der geita med en sånn rød ring rundt. Yes. Da, det er oppskriften på gull, YouTube-gull. Ja. Og et skrikende ansikt er også viktig. Og så har da Take-Two Interactive annonsert at de har åpnet et nytt studio som har jobbet på et nytt Bioshock. Et nytt Bioshock? Ja, Jason Schreier i Kotaku var jo tidlig ute med å si at oi, det var nytt, liksom det firmaen der har eksistert i 2 år. Ja, ikke sant? Men de har annonset, de har fått en logo og sånne ting, og de skal lage et nytt Bioshock, men det er fortsatt mange år unna, sier det. Riktig. Ja. Ja, det er lenge siden jeg har fått nytt Bioshock. Forrige var Infinite i 2012 eller sånn. Ja, så kommer de remastered-versjonene også etterpå. Jeg tenker sånn uten originale teamet, uten... Jeg vet ikke, jeg klarer ikke å bli sånn super excited, men... Nei. Det er jo spennende. Ja, spennende. Ja, det er en stor IP, som det heter, så det kan jo bli spennende å se hva de gjør, men... Og så nå er det en stor nyhetssak fra denne uka her som vi kommer til å misse. Det er Game Awards, som er natt til fredag klokka 2:30 norsk tid. 2:30 begynner det. Ja. Jeg tror det er pre-showet som starter 2:30. Det kan stemme, og så er det selve showet klokka 3. Ja. Vi skal ikke gå gjennom alle kategoriene her, men
Blir det stream, Karl? Jeg tror det. Ja. Jeg tror det blir stream, fordi tingen er halv tre på natta. Da er det er jo noen i Level Up som har døgnrytme, men jeg er ikke en av de. Nei. Så jeg har liksom fisket litt rundt på, i redaksjonen, liksom, hvem har ikke døgnrytme? Hvem har lyst til å være med? Hvem kunne tenke seg å sitte oppe til sikkert klokka 5-6 om natta? Det blir nok noe sånt, ja. Det blir fort det. Mm. Og streame dette her live, sånn som vi gjør på E3 og sånn. Ja. Så vi prøver å få det til. Jeg tror jeg har med meg i hvert fall et par, så vi får se. Ellers så sitter du alene. Vi får se. Ja, det er ikke sikkert jeg streamer hvis jeg sitter alene. Da er det litt trist. Nei, at jeg skal sitte med popcorn og bare, åh, det var kult. Jeg er veldig usikker på om jeg orker å holde meg oppe, men jeg skal prøve. Vi får se. Vi får se. Kanskje. Det som da uansett er nominert i kategorien Game of the Year, den jæveste kategorien. Den store kategorien. Mm. Det er da Control. Det er Death Stranding. Det er Resident Evil 2. Sekiro. Mm. Super Smash Bros. Ultimate. Og The Outer Worlds. Ja, jeg får Smash fordi det er desember i fjor, ikke sant? Og da kommer det med i år. Ja, det er en sånn cut-off i november, en eller annen slutten av november, tror jeg det er. Ja, riktig. Hvor man ikke kan stemme lenger. Men dette er jo da spilljournalister som står for 90% av stemmene, og så er det 10% publikumstemmer. Ja, det er et par spill som jeg synes mangler deg litt, altså, men det er altså... Sånn er det. Jeg er ikke den eneste på internett som har meninger om awards. Nei. Vi har en del anmeldelser å oppsummere fra de siste par ukene. Og da begynner vi med din anmeldelse av Jedi Fallen Order. Ja. Eller Jedi Ridder Fallen. Jedi Ridder Fallen Orden. Fallen Jedi Orden. Ja, 8 av 10. 8 av 10? Mm. Ja, jeg har spilt det nå. Ja. Jeg er ganske enig i den scoren du ga, altså. Ja, men jeg sitter jo også og pusler med sånn toppliste for 2019 nå. Ja. Jeg tror ikke det får plass på lista mi. Og det er litt rart. Mm. Jeg hadde det ganske gøy mens jeg satt og spilte det, men når jeg ser tilbake på det, så... Ja, ikke like minneverdig, kanskje. Jeg er veldig enig i det du sa i anmeldelsen om at det er et spillmekanisk veldig bra spill. Mm. Veldig gjennomført, veldig sånn talentfullt team. Ja. Men det er ikke så minneverdig etterpå. Det er ikke det. Vi har snakket masse om det, Carl. Ja, vi går bare videre. Ja. Da kan vi gå videre til... Ellers et bra spill, da. Ellers et veldig, veldig bra spill. Det er kos fra ene til annen. Fortjente 8 av 10, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Ja, nå er jeg ferdig, nå er jeg ferdig. Ja, ja. Og så har vi Fridas anmeldelse av Luigi's Mansion 3, hvor Frida kranglet litt med seg selv. Var litt sånn, veldig morsomt. Veldig, veldig bra anmeldelse. Ja. Vi sitter og diskuterer litt frem og tilbake mellom en som savner det gamle, og en som er åpen og gira for det nye. Ja. Endte opp da på en 9 av 10. Så et veldig, veldig bra spill. Ja. Og så har vi min anmeldelse av Pokémon Sword / Shield, hvor jeg ga det 8 av 10. Mm. Jeg savnet jo litt sånn som alle andre har sagt, litt mer innovasjon. Samtidig så er jeg så vant med at Pokémon innoverer så sakte. Ja. Det er liksom, serien har alltid vært sånn, det har vært ganske få nye ting per gang. Mm. Men jeg synes likevel det som er her nå er veldig bra. Det er et veldig bra Pokémon-spill. Og elsker å spille det på en svær TV. Veldig mange fine nye Pokémon. Så jeg er ganske positiv. Ja. Derfor endte jeg opp på en 8-tur. Og så synes jeg det er hyggelig da å se på Twitter at folk snakker om at de for første gang de har spilt Pokémon-spill siden de kom. Mm. For første gang så har de en full komplett av Pokédex. Ja, for nå går det an å gjøre det. Nå er det ikke liksom 800 Pokémon å samle på. Mm. Jeg har ikke klart det selv nå, men jeg mangler vel liksom 60 stykker. Ja, det er ikke så mange. Det er ikke så mange. Men det er de 60 vanskeligste da, sikkert. Ja, det er det. Fordi jeg må ha Pokémon Shield. Jeg må ha noen som har Pokémon Shield, og som jeg driver og bytter frem og tilbake, og så mye styr. Yes. Så kanskje en dag. Ja. Men Frida har anmeldt et spill til, ved navn Lost Ember. Ja. Et veldig sånn charmerende indie-spill. Veldig artsy, med masse dyr og sånn. Mm. Det så veldig pent ut. Og Frida likte det ganske godt. Ja. Ga det en 7 av 10. Yes. Og litt sånn ganske likt det forrige spillet vi streamet, faktisk. Ja da. Det er Arise, som også handler om å være død. Det er, sånn, det er mange indie-spill som handler om å være død. Ja. Men ja. Og så til slutt da. En anmeldelse som kom i dag. Det gjorde den. Det er min anmeldelse av Disco Elysium. Ja, veldig bra du fikk anmeldt det spillet, Carl. Jeg synes det, fordi det, var sånn, det kom ut for noen måneder siden nå. Mm. Det er vel i hvert fall sånn 6-7 uker gammelt. Ja, rundt der, tenker jeg. Tror jeg. Ja. Og det er et spill jeg har spilt på fritida, egentlig, de siste ukene. Så det har tatt ganske lang tid å komme seg innom det. Men jeg kom til rulleteksten, og så skjønte jeg at dette her må jeg snakke om. Ja, jeg vet ikke om vi skal spoile scoren du fikk, men jeg skjønner jo det når jeg ser den scoren. Ja, det er en høy score, kan vi i hvert fall si. Ja. Så, og jeg hadde mye på hjertet der. Ja. Og det er et spill som, det føles som en sånn milestone for en del sjangere. Ja. Det er jo først og fremst litt sånn vestlig, litt sånn PC-RPGs, men også litt sånn point-and-click-type spill. Mm. Det føles som en sånn videreutvikling av begge de to samtidig, med en helt latterlig bra manus. Ja, altså, jeg hadde jo egentlig tenkt å lage min topp 10-liste for 2019,
denne uka her, før jeg tar juleferie. For det liker jeg å gjøre da. Jeg liker å avslutte 2000, altså året, ja, jeg før jeg får et nytt år. Men den anmeldelsen gjorde at jeg utsetter den lista til januar. Så da må jeg få spilt det. Jeg har jo spilt et par timer selv også. Fuckings elsker det selv. Så ja. Da er det min skyld at Rune sin topp 10-list ikke kommer. Den kommer ikke i år. I år, nei. Nei. Men de kommer i januar begge to. Min også skal komme i januar. Ja. Yes, skal vi gå litt gjennom ukens utgivelse? Det er ikke så mye å ta tak i der. Nei, nå begynner det liksom å... Det begynner å tørke nå på slutten av året. Ja, det gjør det. Men kan jeg nevne da at i går så kom da Ashen ut på PlayStation 4 og Switch. Og det var et spill som kom på Xbox One og PC tidligere år. Veldig bra spill. Ja, du har spilt det. Veldig, veldig, veldig bra spill. Anbefaler folk å sjekke ut det. Det er jo litt sånn som Dark Souls. Det er hashtag litt sånn som Dark Souls. Ja, men det har en veldig sånn flott identitet. Vi ser stil og sånt, og combaten og alt føles veldig digg da. Ja. Så anbefaler det veldig varmt. I dag kommer det noe som jeg gleder meg veldig til. Ok. Det er nødt til for deg på kontoret i stad, Karl. Men i over 5 år nå, så har jeg 4 ganger i året fått liksom gleden av nytt innhold til mitt favorittspill. Ja. Og gått og gledet meg, ikke sant? Og så et par uker før lansering så går jeg og gleder meg, og så bygger forventningen seg opp, og så kommer dagen, og så bare slippes det masse nytt innhold, og det er jo som å få heroin rett inn i øyeeplet, ikke sant? Ja, du er veldig glad i Roblox, altså. Ja, vi snakker da Destiny 2. Destiny 2. Ja. Season of Dawn starter i dag. Ja. Så jeg skal bare klippe ferdig spilluka, og så er det rett inn. Men er det sånn som Reddit sier, Season of Yon? Ja, ja, det ser veldig kjedelig ut. Okay. Men det er ting her, ikke sant? Det er nye sånne våpen quests, og Elimination er tilbake som vanlig Crucible-ting. Okay. Nye Exotic Quests, det er fortsatt ting å holde på med, som er kos da. Men jeg tror at jeg nok kommer til å være ferdig med den delsen her ganske fort. Okay. Sånn rett over nyttår, kanskje. Men ja. Vi får se da. Plutselig så interesserer det noe nytt som er kjempegøy. Men det tror jeg ikke. Jeg tror dette er et hvileskjær. Det er da i dag. I dag kommer også Dragon Quest Builders 2 på PC. Ja, det har du spilt sammen med sønnen din. Jeg spilte demoen på Switch, men ikke mer enn det. Nei. Og han har mast mye. Han ga opp til slutt da. Men jeg skal prøve å få spilt det på PC man nå gjør da. Kult. Så det gleder jeg meg til. I dag lanseres også en ny campaign til Shovel Knight. Ja, som den heter jeg sett King of Cards. King of Cards, det er da den tredje og jeg tror siste Shovel Knight DLC-pakka. Det kan stemme. I hvert fall siste jeg hørte. Ja. Den første var da Plague Knight, den andre var Spectre Knight, og nå er det King Knight. Ja. Og samtidig så kommer det da et eget multiplayer sånn spin-off-spill, som heter Showdown. Riktig. Shovel Knight Showdown. Det kommer på alle plattformer som det er ute på. Og der er det jo en sånn der du må kjøpe en sånn der samlepakke, som er liksom Shovel Knight. Ja. Og så kan du bygge på da, med de andre tingene på en måte. Ja. Det er kanskje det spillet som har fått best DLC, nesten of all time, sånn i mengde og kvalitet. Ja. For det var jo bare Shovel Knight i starten, og så har de bare pøset på med flere og flere campaigns. Det er, helt, det er utrolig imponerende. Det er det. Jeg vil også nevne at The Division 2, som jo kom i år, men som er et spill vi ikke har dekt noe særlig, det handler jo om hvor mye tid man har til å dedikere til disse Games as a Service-spillene. Ja. Men de har en nyhet som slippes i dag som jeg synes er dritspennende, og det er Permadeath. En egen permadeath-mode i Division 2. Og for første gang på lenge så er jeg nå nysgjerrig. Jeg har lyst til å komme litt tilbake til det spillet, for det er gøy også i sånne spill som dette her. Ja, du spilte det på launch. Gjorde du ikke det? Spilte det på launch. Kom et stikk på vei, ikke nok til å få anmeldt det, og så gikk tida, og så blablabla. Ok. Men jeg har spilt permadeath i Destiny. Ja. Før da lanseringen av Destiny 2 så satt vi oss ned og gjorde det, og spilte gjennom hele campaignen med alle DLC-er i permadeath. Og den der spenningen som, altså du vet alt den dritten du må gjøre på nytt da. Ja, ikke sant? Destiny Ultra Hardcore. Ah, det var kjempegøy også. Så det at det er en mode, du ser hvem som har drept deg, hvordan du døde, og så må du starte på nytt. Ja, jeg tror ikke jeg ville starte Division 2 med permadeath. Nei, kanskje ikke. da er du baller holdt på seg. Ja. Men ja, det kan jeg nok, jeg er gær nok til å gjøre det, skjønner du ikke? Ja, kanskje. Vi får se. På torsdag kommer det en oppdatering til Battlefield 5, som mange har gledet seg. Du skjønner at vi graver litt dypt i bøtta her nå. Ja, nå er det slutt på året. Det er nesten ikke noe ting som kommer. I hvert fall ikke noen store. Nei, så vi nevner de interessante tingene som skjer som jeg har stampet opp da. Men Wake Island er tilbake i Battlefield 5, og dette var jo mappet som launchet hele Battlefield. Ja. Det er mye større enn det var. Det er flere muligheter til sånn ground combat med trenches og hjemmesteder og sånne ting. Men bare følelsen av å se den øya igjen vekte noe i meg altså. Ja, okay, ja. Så den tror jeg mange har gledet seg til. På torsdag kommer også Detroit Become Human på PC.
Hei! Mm-hmm. Detroit er jo et interessant spill, akkurat som alle spillene til David Cage. Ja. Det er, og jeg gleder meg veldig til å se hva PC-spillerne kommer til å gjøre av mods. Mm-hmm. Til det spillet, det er utrolig mye potensial for humor i det der. Ja, og det er vel en Epic Game Store eksklusiv, tror jeg. Det tror jeg også. Ja, ganske sikker på det. Og så nevner jeg også bare et spill som kommer neste uke, 17. desember. Det blir egentlig den siste store utgivelsen i år, tror jeg. Okay. Hvis ikke det plutselig dukker opp et eller annet. Du, av en eller annen grunn, når jeg gikk gjennom lista på releases.com, mm. så så jeg på julaften så lanseres det masse sånne demonspill og sånt. Er det? Ja. På julaften. Altså spesifikt demonspill. Om demons og sånne ting. Oi. Ja. Jeg driver og vurderer liksom å ha en sånn her julestream igjen. Rett før jul. Ja. Sånn, vi fant jo masse shabby julespill i fjor. Mm. Og det var jo egentlig ganske morsomt. Ja. Så jeg vet ikke om det har kommet flere litt sånn halvdårlige julespill. Vi får se. Men hvis det har kommet, så blir det nok en stream av det før jul. Det var digresjon, fordi spillet jeg ville nevne heter Wattam. Wattam. Og det er det nye spillet til han som lagde Katamari Damacy. Åja. Oh, ja, det er, ser kjempesøtt ut. Er det litt samme stilen? Ja, ja. Samme stilen, sånn håndtegnet er litt sånn sjarmerende, ja. Med rare figurer og kult. Og sånt, så det kan bli en sånn kosegreie for jul da, for ja. Mange. Katamari Damacy er bare sånn der, åh. Ja, det er et herlig spill. Det er bare sånn koselig, sånn rart og herlig. Yes. Vi tar jo veldig straks juleferie nå. Mm. Det kommer mer på kanalen vår. Jeg skal få anmeldt Mosaik. Det blir kanskje det siste jeg gjør før jeg tar juleferie. Vi skal også lage en Level Up Awards podcast. Det skal vi gjøre. Som også vi jobber en del med videoen. Det blir, skal bli mer interessant å se det på YouTube enn de vanlige podcastene. De fleste podcastene våre er jo bare sånn, det sammenhengende videoklipp. Ja, jeg bare legger i noe sånn at folk har noe å se på hvis de har lyst. Men egentlig så er meningen at man skal høre på en podcast. Ja, ikke sant? Det er en lydpodcast, så videoen er bare der fordi folk vil ha det. Ja. Men her skal vi ha litt mer video fra de spillene vi nominerer og sånne ting. Ja. Så den kommer da i... neste fredag. Ja, ganske nærme julaften. Veldig nærme julaften. Fredagen før julaften. Fredagen før julaften. Kommer den? Vi spiller også inn en preview for 2020. Mm. Den kommer da enten siste fredagen i år, eller første fredagen neste år. Sannsynligvis første fredagen neste år. Ja. Og så skal vi også spille en helt vanlig podcast. Vi skal ha en stream, eller to. Ja, det blir vel to streams til før jul. Mm. Sikkert litt og kanskje, flere. Og kanskje også flere streams, fordi det skjer andre ting. Det skjer andre ting også. Så følg med på kanalen vår. Ja. Jeg har et par intervjuer fra Bergen som jeg har lyst til å få ut. Ja, kult. Så det vil komme innhold, men dette blir den siste spilluka. Det gjør det. Det var en lang build-up. Jeg vil bare få fram at det kommer ting. Ja. Men dette er den siste spilluka i år. Det er det. Så vi er tilbake en uke i januar. Vi har ikke helt bestemt hvilken. En gang i januar. Ja. Det er opp til flere som trenger litt R&R her akkurat nå. Ja. Det har vært en tøff november og desember. Det har det. Men i januar er vi tilbake da. Ja, det er vi. Så vet dere det. Vi må også nevne, nei, ikke det. Det trenger vi ikke nevne. Hva da? Nei, ingenting. Men det skjer jo en annen ting før jul som mange gleder seg veldig til, og særlig etter at Netflix nå begynte å sende en del klipp fra det som skal skje. Ja, 20. desember. Det er da det kommer. 20. desember på Netflix. TV-serien basert på The Witcher. Yes. Og de slapp jo da i, det var vel i går, tror jeg, en liksom tre minutter lang video med Geralt. Mm-hmm. Det er sånn man uttaler det, ikke det? Geralt. Ja. Ja. Hvor du ser, du blir presentert for rollefiguren hans. Og det ser veldig kult ut også. Det gjør det. Det ser kjempekult ut. Nå vet jeg ikke om Netflix har sånne der utrolig strenge algoritmer på copywriting på YouTube. Men vi får prøve. Det er jo spørsmål. Ja. Kanskje du får se noen klipp fra The Witcher i den. Ja, hvis ikke så blir det kanskje noen stillbilder da. Ja. For det, du lager bare en situasjon. Det må være safe. Ja. Mm. Så, men det er i hvert fall noe jeg gleder meg kjempemye til å se. Og jeg er litt lei meg for at jeg ikke har fått kommet meg gjennom The Witcher 3. Ja, det burde jeg nesten ha gjort før den serien. Jeg har vært en skikkelig blodfan av The Witcher, ikke sant? Ja, bare vært sånn. Men kanskje du får mer ut av serien av ikke... Kanskje. Vi får se. Ja. Jeg gleder meg i hvert fall. Det vet jeg det er mange andre som gjør. Og så er vi jo tilbake med masse nytt innhold, men vi kan jo, for de som bare ser på spilluka av de tingene vi lager, ønske alle sammen en riktig god jul. God jul.